Hva heter du, og hva er din rolle? Jeg heter Petter Ringen Johannessen. Til daglig så er jeg statsstipendiat i historie, men i FFK-sammenheng så er jeg da leder da for klubbens historie- og arkivkomité. Og sifter nå alt fra bilder, pokaler, historiske klenoder og så videre. Ja, det er jo ikke så lenge siden Bodø-Glimt lå på nivå 2. Den kom seg opp i Eliteserien, og det gikk ikke så veldig mange kamper før de igjen, før man vant seriemesterskapet i Bodø, og det har man gjort flere ganger etterpå. Og de har jo nå befestet seg etter, bare for noen år siden, lagt på nivå 1 i første divisjon, så har de blitt Norges kanskje nest beste eller nest beste fotballlag, og befestet den posisjonen nå flere år på rad. Så jeg tror ikke veien nødvendigvis er så lang for FFK heller. Fortsetter den fremgangen vi har her sportslig og rent klubbmessig, så har jeg stor tro på at det kan være innenfor rekkevidde i løpet av få år. Det blir jo i dag da vi vinner Obos-ligaen, men hvis man skal se på Eliteserien, så det er jo klart vi er et stykke bak de beste klubbene i Norge med Bodø og Molde og de, men vi ser jo hvor fort Bodø har kommet opp. Brann var i Obos-ligaen og har jo gjort en kjempesesong, så det er mulig. Og jeg har jo en drøm om å rekke det mens jeg fortsatt er aktiv, og da begynner man å få litt dårlig tid. Det er nok noen år til, tror jeg, men skal jeg tippe det i 2028. Kanskje jeg vinner det. Eliteserien? Ja. Jeg håper jo at de, nå har de hatt en veldig bra sesong, og så håper jeg at man kanskje får en litt forsterkninger. Det blir et tøffere lag i Eliteserien, men jeg tror kontinuitet er viktig for Fredrikstad, at man beholder trenerstaben som er her og jobber videre med de lagene, de gutta man har på laget. Så det tar nok et tag, men det kommer å komme. Hva var det som skjedde på 1980-tallet som gjorde at Fredrikstad ikke klarte å etablere seg i toppen? Det er nok mange årsaker. Nedturen etter den lange perioden hvor FFK ble kjent som aristokraten i norsk fotball, den startet jo på 70-tallet med det første nedrykket. Og så ble det en litt sånn heisturopplevelse opp og ned, som kulminerte med både den utrolige sesongen i 1984, hvor for det første så rykka FFK ned fra nivå 1 etter å ha blitt høstens lag. Men det holdt ikke, for vårsesongen var så dårlig, og samtidig som man rykket ned, så ble man også cupmester i fotball her i Norge. Så startet det en langvarig nedtur, og til tross for at det var som noen ganger var det ett mål unna, altså en målforskjell med en minus, som avgjorde at det ikke ble opprykk også i året som kom, og det var marginale forskjeller helt fram da til det store ulykken skjedde da i 93, hvor man rykket ned til nivå 2. Unnskyld, nivå 3. Ja. Skal vi ikke ned igjen? Nå er vi ferdig med det. Vi får se. Jeg håper det. Nei, nå er vi ferdig. Rivaleriet mellom Fredrikstad og Sarpsborg er stort. Kunne du forklart litt om historien til dette derbyet? Det er jo, den går jo langt tilbake i tid. Du vet at den aller første fotballkampen som ble spilt i 1904, den var nettopp mellom Fredrikstad fotballklubb og Sarpsborg fotballklubb. Og det var jo FFK som initierte at Sarpsborg fotballklubb skulle bli dannet. Man trengte noen å spille kamper mot. Så det startet jo allerede der i 1904. Og så har det bare fortsatt i årene fremover, og så har det bygd seg opp. Det er to nabobyer med 15-16 kilometers avstand imellom. Det er klart det har vært mange oppgjør og derbyer opp gjennom årene. Det har vært kniving om hvem som skal være best i fylket og i Norge til tider, så den har alltid lagt der. Nå er jo Sarpsborg 08 en relativt nystiftet klubb, så den har jo ikke vært så lenge, men gamle Sarpsborg fotballklubb var jo på mange måter hovedfienden, og det gikk begge veier. Og jeg husker jo tilbake, det var utrolig moro da med den der knivinga, og så når du kommer på, skal på jobb om morgenen, og så ser du plutselig i Fredrikstad by, så henger det Sarpsborg flagg rundt omkring. Og så drar du opp til Sarpsborg, så er det noen som har badet fontena der oppe, rød og hvit i løpet av natta med skum. Det samme gjorde sarpingene her. Det har fått liksom utløp på mange humoristiske måter da. Det har vært
Det har ikke vært så veldig mye blodig alvor, men det har lagt en undertone der. Men det har vært mest mulig god stemning, og så har det vært godt humør og mye god humor. Og så håper vi å unngå at den litt dårligere delen av alvoret melder seg inn her da. For det har vært relativt gemyttelig, selv om vi liker å se på hverandre med et skråblikk innimellom. Hvem den beste spilleren du har spilt med og mot? Beste spilleren jeg har spilt med? Ja, det vanskelig å si. Jeg har spilt, spilt med mange gode spillere. Mange gode spillere I Lillestrøm. Matthew, Ifeanyi Matthew var veldig god. Men også Celso Borges her var også veldig bra. Så, en av de to kanskje. Og beste jeg har spilt mot? Jeg spilte jo mot Alansinho, som var ekstremt god I Eliteserien tidlig på, ja det begynner å bli en del år siden nå. Og så har jeg også spilt en landskamp der jeg møtte Mario Götze på Tyskland. Så han ble jo matchvinner I VM-finalen, så han jo ganske god han også. Hvordan var det å spille mot han da? Nei, det var jo det var ikke noe jeg tenkte over der og da, men jeg gikk jo tilbake og så på hvem vi spilte mot, så det var noen bra navn. Det var Mario Götze, det var Ter Stegen I Barcelona, og Mustafi som var I Arsenal, så det var noen bra spillere på det hele landslaget. Ja. Det kan jeg godt, for jeg hater jo Sarpsborg og Sparta og alt det blå, men det har blitt sånn siden vi små, at det skal ikke like den andre byen. Men dessverre så har de vært oppe nå I 11 år, eller? Ja. Sammenhengen, så vi gleder oss til å kunne ta rotta på dem nå til året. Håper det. Ja, å spille fotball I Sverige, og til å komme og spille fotball I Norge og Fredrikstad. Du, det var... Jeg spilte jo I noe som heter Mjelby I Sverige. Det var I Obos-ligaen på den tiden. Ja. Og så kom jeg tilbake til andre divisjon I Fredrikstad, så det var et snett ned. Men... kultur I byen fantastisk, og folk lever mye for fotball, og hvis vi presterer som vi gjorde, og vi så plankehøgen vekste og vekste og vekste, så var det en fantastisk tid, altså. Det var en tid jeg aldri kommer å glemme I hele mitt liv. Ja, ja jeg var jo der selv da, I 1984, på begge cupfinalene, og ikke noe bedre enn når Per Egil Alsen gikk fram på banen for å ta et frispark fra 39 meters avstand. Det var nesten ingen som så den banen I mål. Men når han traff banen, og du så den buen som banen fikk, så var det jo ikke noe tvil. Det var et klokkerent, typisk Per Egil spark på banen. Og han hadde en majestetisk fløy gjennom lufta, og rett opp I høyre vinkel. Det var mål. Det var nesten som man ikke trodde det. Det var en helt magisk stemning som fulgte den skåringen på Ullevål. Alsen. Glimrende langt. Du store allverdensland og rike aften. Fredrikstad endte jo opp med å få 3-3 I første kampen, og så til 3-2 I omkampen. Mm. Eller historie, så det sånn at gjenstander jo ankerfestet tilbake til historiske hendelser. Og det å stå med den ballen her, som har blitt viet så mye plass I norsk fotballhistorie, jeg må jo si, det litt spesielt. Og ikke bare det, vi har jo med oss pokalen da, kongepokalen, fra cupfinalen da I 1984. Vet du hva? Arsenal, Personal Tent og Fredrikstad har til felles. De har alle gått ubeseiret I serien. Og her vi med det med pokalen til det Fredrikstad-laget. Som gikk ubeseiret I 1951-52-sesongen. Det noe av det største som har skjedd, men det ikke så mye prat om. Hvorfor det ikke det? Det var nok veldig mye, det var jo mye snakket om den gangen, og I de årene hvor det sto på. Men I ettertid, det klart tida går. 1951 begynner å bli en del år siden, men like fullt, det fjerner jo ikke prestasjonen. For det var en fantastisk prestasjon, både sett med datidens øyne og nåtidens øyne. Hvem det som går gjennom en hel sesong I Eliteserien ubeseiret? Det ikke hverdagslig.
Om det har skjedd etterpå i norsk historie, er faktisk usikker. Det er faktisk skjedd. Det var Rosenborg i 2010. Rosenborg i 2010, eller 2010? Ja, og det sier jo litt om hvor uvanlig det er når du har to tilfeller av det i Norge etter 2. verdenskrig. Det her er altså den første seriemesterpokalen i Norge. Før sesongen 1937-38 så var jo ikke en landstekkende en sånn serie. Man hadde kretsserier, man hadde landsserier, men ikke en ordentlig serie sånn som vi er kjent med her i dag. Landene møtte hverandre, det var i cupen. Så den gamle cupgulla fra 20-30-tallet, de har jo på mange måter en status som et seriemesterskap. For det var landets aller beste lag som traff hverandre utover fylkesgrensene. Men det her, det er også det aller første seriemesterskapet. Og med Fredrikstad-øyene så holdt jeg på å si selvfølgelig av FFK, da i 1937-38-sesongen. Og det var etterlengta når det kom hit til byen. Og som dere ser så er jo pokalen litt annerledes utformet enn det vi er vant til å se i etterkrigstiden. Og vi får jo bare ta det her at ting har jo utviklet seg underveis. Det her var den første, og så har pokalene både forandret utseende og størrelse med åra, frem til sånn som vi kjenner det i dag. Fredrikstad sitt hittil siste seriemesterskap. Det er... Det ser ganske annerledes ut enn de vanlige andre. Hvorfor er det sånn egentlig? Ja, nå skal vi til 1961. 60-61-sesongen. Ja, og det her er jo som du ser, den pokalen her er litt annerledes. Det er den tredje forskjellige pokalen på seriemesterskap fra 1937 og fram til 1961. Nå har man på en måte funnet utseende og størrelse på pokalen. Den er litt annerledes i dag, men ikke så veldig mye. Men jeg må jo bare fortelle noen ord rundt det greiene her. For sesongen 60-61 var veldig spesiell sett med Fredrikstad-øyne. For det første så hadde ikke klubben noen trener. De som trente mesterlaget 60-61, som både ble seriemestere, cupmestere og ikke minst var det første norske laget som deltok i det vi i dag kjenner som Champions League, det var jo FFK som slo ut selveste Ajax på bortebane. Og det var et høyst spektakulært år, og det mest spektakulære er at A-laget hadde ikke noe støtteapparat. De hadde ikke noe trener. Den jobben gikk på omgang blant klubbens spillere. Så det var høyst spesielt både den gang, i dag så er det helt utenkelig å se for sånn at noe sånt kunne skje. Ja.